dag. I denne videoen vil jeg fortelle om et besøk vi, altså gruppen av uavhengige journalister, 29. juli gjennomførte til området ved flyplassen i Donetsk. Dette er et område som ligger bare 2-3 kilometer fra frontlinjen, og det er store ødeleggelser. Dette var en på en måte dramatisk dag. Altså, før vi dro ut til flyplassen, hadde vi en gjennomgang med en sikkerhetsoffiser. Altså, vi fikk beskjed om at vi måtte ha på oss skuddsikre vester, hjelm. Det var også slik at påskriften presse ble fjernet, for vi fikk høre at ukrainerne bevisst prøver å drepe pressefolk, så vi var tryggere dersom vi ikke hadde presse på oss. Vi fikk beskjed om at vi måtte skru av alle mobiltelefoner. Vi brukte bare én bil, for vi fikk høre at hvis vi hadde brukt to eller flere biler, så hadde vi vært mye mer interessant som et mulig mål for bomber eller lignende. Vi fikk høre hva vi skulle gjøre dersom bilen ble truffet eller sjåføren drept. Og vi fikk høre at vi måtte hele tiden se under føttene, for dette var et område der det kunne være miner eller udetonerte eksplosiver. Så det var altså instruksjonene vi fikk før vi dro til dette området. Så kjørte vi ut, og vi så jo med egne øyne at det var veldig store ødeleggelser i dette området, altså i stykkeskutte hus og så videre. Da vi kom frem, slik at vi liksom var på sånn her at vi kunne i hvert fall filme flyplassen, så laget jeg da en video, en kort video, som jeg vil inkludere i denne videoen. Deretter ble vi ført til et minnesmerke over drepte barn. Det befant seg i denne regionen. Altså, det var flere sånne minnestener der det må være skrevet opp navnene på altså, mange titalls barn. Om det er barn bare drept i denne regionen eller hele Donetsk, vet jeg ikke. Men det gjorde selvfølgelig inntrykk. Og da jeg kom dit, laget jeg en spontan video der jeg ga uttrykk for min avsky for norske myndigheter som sender våpen til et regime. De må vite at systematisk, altså med overlegg, bomber en sivilbefolkning og dreper barn. Altså, det er ikke tvil om at folk som Støre, Huitfeldt og så videre vet dette, men altså likevel sender de våpen til dette terroristiske regimet. Og altså igjen, det var et sterkt inntrykk. Jeg ga uttrykk for min spontane avsky for disse folken i den videoen jeg lavet der. Og sa at jeg håper at Norge en gang må bli et fritt land, slik at vi kan få stilt disse bandittene for retten. Jeg hadde egentlig planlagt å legge også denne videoen til denne videoen jeg laver nå. Men i og med at jeg hadde brukt et ord som begynner på N eller F om dette terroristiske Kiev- eller Bandera-regimet, altså et ord som viser til den type styre man hadde i Italia og Tyskland på 1930- og 40-tallet, så velger jeg ikke å vise denne videoen. For altså, min venn Henrik Weber har allerede fått fjernet to av sine videoer på YouTube. Så det er åpenbart at noen følger nå ganske nøye med i hva vi foretar oss. Altså, det er mulig vi betrakter som en form for trussel. Og da er det dumt å liksom gi YouTube eller andre et gratis påskudd for å blokkere oss. Altså, det er visse ord man må unngå, men altså, jeg står selvfølgelig fullt ut innenfor kritikken av norske myndigheter, betrakter dem som gangster og håper at vi
en gang for stilt dem for retten, for at de rett og slett sender våpen til et regime de vet driver terrorbombing og dreper barn. Men jeg får si det her, og heller vise et bilde av dette minnesmerket enn å legge ut selve videoen, for at, at det ikke skal bli lettere å blokkere oss. Deretter kom vi til et marked. Jeg oppdaget at liksom bare noen hundre meter fra der vi befant oss, var en form for marked der folk kjøpte, solgte ting og så videre. Og det var ganske merkelig, altså hvordan krigen og det som tross alt er en form for normalt liv, er så tett på hverandre. Altså vi fikk høre at den regionen vi var i var et område der hus om ikke daglig, så i hvert fall ukentlig, blir skutt ødelagt, og det mennesker konstant blir drept. Men like fullt så har vi altså marked, forsøk på vanlig liv. Så jeg tok da bildet av dette markedet, for jeg liksom synes kontrasten var ganske interessant, eller jeg vet ikke hvordan jeg skal beskrive det. Men altså, det var noe vi så overalt i Donetsk. Altså, Donetsk er jo altså, det er en millionby, men den har jo vært terrorbombet av dette Kiev-regimet, Bandera-regimet, helt siden 2014. Og vi så det jo også i andre regioner med stykkerskutte hus og så videre. Hvordan folk lever i disse områdene, og liksom en form for liv tross alt må gå videre. Altså det er kanskje det sterkeste jeg sitter igjen med etter turen til Donbass. Liksom hvordan krigen og liksom det hva skal jeg si, for normalt liv, altså krig og fred, er så tett innpå hverandre. Så jeg skal vise også denne lille filmsnutten fra markedet. Men altså, kontrasten var veldig sterk, og det er vel egentlig den kontrasten jeg først og fremst sitter igjen med. Så da slutter jeg denne korte presentasjonen her. Takk for oppmerksomheten. Nå er vi i området i nærheten av flyplassen. Ja, vi er i nærheten av flyplassen. Vi får beskjed om ikke å snakke for mye. Det kan være farlig her. Og vi må se hvor vi setter føttene, så vi ikke går på en mine. Jeg filmer litt. Vi har skudd i nærheten, sannsynligvis kanoner. Om dere hører, men det skytes omtrent hele tiden nå. Ja. Jeg får høre om at jeg bør slutte å filme og heller se under føttene, så jeg stopper videoen. Her er vi ved et lokalt marked i denne regionen, som altså ligger veldig nært flyplassen. Vi har nettopp sett minnesmerket her over barn myrdet av dette Bandera-regimet.
altså det føles nesten uvirkelig. Altså krigen raser jo like i nærheten. Vi får høre at hver eneste uke er det et eller annet hus i dette området som blir truffet, mennesker blir drept. Men som vi ser, livet må gå videre, folk lever her, eller som Hamsun sier, men livet lever. Men dette er veldig rart, at liksom krigen og det som tross alt er en form for normalt liv, er så nært hverandre.